Denne regjeringen har hatt høy sigarføring når det gjelder likestilling og likelønn, og derfor så var også spenningen veldig stor når likelønnsmeldingen skulle legges frem. Det viste jo seg ganske raskt at regjeringen hadde heller ikke funnet noe quick fix på likelønnssvaret, og Høyre tror også at utfordringene når det gjelder likelønn mer sammensatt enn som så. Nå ser vi blant annet statsråden i dag ut med at svaret så enkelt som en tredeling av foreldrepermisjonen. Og hvis det sånn at tvangsdeling av permisjon så viktig for likestillingen, hvorfor går da regjeringen imot å gi mor og far like rettigheter til uttak av foreldrepermisjon? Hvorfor stemmer regjeringen i dag mot å gi fedre selvstendig opptjeningsrett? Hvis det sånn at regjeringen tror at likelønn også løses da med tvang av foreldrepermisjon. Bare for ordens skyld så kommer ikke regjeringen til å få anledning til å stemme i dag, men det kommer til å bli stemt over et forslag fremlagt fra regjeringen. Statsråd Aasland, vær så god. Takk, president, også for den oppklaringen. Men vi står selvfølgelig for forslagene, og jeg må jo si at jeg forundret over at Høyre ikke går inn på og snarere motarbeider kanskje den aller viktigste forslaget til reell likestilling, nemlig at fedrekvoten også skal gi far en rettighet. Og snakke hele tiden om tvang. Det jo ingen tvang, det muligheter. En rettighet vil alltid være en mulighet. Og det ingen tvang, det ingen som tvinger noen til noe som helst. Det eneste som måtte ligge i bruken av det begrepet at man ikke eventuelt får noen penger som andre får. Men situasjonen jo slik at det en mulighet for far. Mange fedre har arbeidet fram også ønsket om en slik rettighet. De må ha noe å slå i bordet for overfor arbeidsgiver. De må ha noe som lovforankret, som kan gjøre at de med like stor rett som mor kan ta ut sin fedrekvote og dermed bli en del av det likestilte. Og det det regjeringen mener med sin melding om likestilling for likelønn. Det mange tiltak, dette ett av dem, og det mange tiltak som sammen fremmer en bedre likestilling. Ønsker representanten Hofstad Helleland en replikk til? Gjerne det, så får du det. Vær så god. Ja, jeg takker statsråden for svaret. Og det jo sånn at Høyre faktisk mener at vi har kommet dit, og også de fedrene som vi ser i dag, de har selv et genuint ønske om å være sammen med barnet sitt. Fordi at de ser at det viktig både for familien og for også tilknytning til ungene sine, og det derfor mange fedre gjør det av frivillige. Og det som realitetene i dag, at hvis en far av en eller annen grunn ikke kan benytte seg av fedrekvoten, så mister man da nesten 3 måneder sammen med et barn. Og at et barn må da sendes i barnehagen mot foreldrene sin vilje når barnet 7-8 måneder gammelt. Og det mener vi en form for tvang. Og det sånn at statsråden og regjeringen fortsatt ønsker en politikk der man skal straffe familien hvis man ikke velger de ordningene som regjeringen mener best for familien, ved å frata verdifull tid sammen med barnet? Statsråd Aasland. President, det jo underlig når man da bringer fram en rettighet som da Høyre imot, og så når rettigheten skal settes ut i livet, så Høyre forferdelig oppbrakt over at man må følge den, og kan følge den. Men jeg vil gjenta at det ingen tvang i denne rettigheten, og det heller ikke noe negativt ved å sende et barn i barnehage. Jeg kan ikke skjønne og fatte og begripe når Høyre har fått det for seg, at det å sende et barn i barnehage så ille. Selv om det såpass lite som det Barnehagene bygger vi ut for at det skal være et godt tilbud, og det jo selvfølgelig opp til foreldrene om de vil ha barnet sitt i barnehage eller ikke. Så her det ingen tvang, men bare flere muligheter for familien, og flere muligheter ikke minst for fedrene i dette forslaget fra regjeringens side. Jeg tror at historien kommer til å vise at Høyre kanskje på et eller annet tidspunkt kommer til å ta til vettet og skjønne at dette var fornuftig likevel, men nå det ganske uforståelig at man så i motstrid til det som regjeringens forslag.